Velkommen til Storken. Dette er avdelingen for deg som har hatt et normalt svangerskap og forventer en frisk baby til termin. Vi er opptatt av at du skal få en god fødselsopplevelse. Og for å få til det så skal vi jobbe sammen. Vi tilbyr deg massasje, eller vi bruker også mye varmt vann som smertelindring. Noen føder også i vann. Vi bruker også det med stillingsendringer. Stå litt oppe, ligge litt nede. Og vi bruker akupunktur. Hvis vi ser at du har behov for smertelindring utover det vi kan tilby, eller vi ser at barnet ditt har behov for mer overvåkning under fødselen, så overflytter vi deg til fødeavdelingen i første etasje. Velkommen til Storken.